er det stille og rolig. Bare tulla! Trodde du virkelig vi ville latt det skje? Gjenopplev noen av de største, villeste og gærneste øyeblikkene når vi viser et kjempemorsomt maraton av Familien Green i storbyen 8. og 9. juli klokken 10 på halv 12. Bare på Disney Channel. Med kamplinjene trukket opp, kommer Anne og vennene til å vinne? Bli med og redd Bartman fra en fryktelig invasjon i Amphibia på Disney Channel. Snipp og Snopp er alltid klare for nye store eventyr. Bli med på artige skøysteker med de to morsomme jordekornene i Snipp og Snopp Parkliv på Disney Channel. Familien Baxter er tilbake! Med masse moro, et par smarte triks og en haug med utrolige eventyr som får deg til å si... Spørsmålet er du klar? Opplev alle disse sprø påfunnene i Raven's Home på Disney Channel. Bli med på et merkelig, sprøtt og vilt eventyr i Bugged på Disney Channel. Channel. Opplev en masse moro med våre gærne venner i Bugged. Slipp løs en tornado av superkrefter med den kule gjengen i Labrats elitestyrken. Kast deg ut i en masse morsom tull med Cricket i Familien Green i storbyen. Og tøy en regel eller to i en pingles dagbok, Roderick Ruler. Bli med på alle disse spennende eventyrene og mye mer denne måneden på Disney Channel. Verden er et stort sted. Spesielt for disse veldig søte, veldig små og veldig nysgjerrige små skapningene. Men Snipp og Snapp er alltid klare for nye store eventyr. Vil du være med? Bli med på artige skøystreker med de to morsomme jordekornene i Snipp og Snopp Parkliv på Disney Channel. Endelig er det stille og rolig. Bare tulla! Trodde du virkelig vi ville latt det skje? Gjenopplev noen av de største, villeste og gærneste øyeblikkene når vi viser et kjempemorsomt maraton av Familien Green i storbyen 8. og 9. juli klokken 10 på halv 12. Bare på Disney Channel. For å bli en superhelt må du være skikkelig sterk, være rask, ha et hjerte av gull og ha en råkul bil. Eller noe sånt. Så har du det som trengs. Bli med på ville eventyr i Hamster og Grete på Disney Channel. Den som sa at undervisning er kjedelig, gikk nok ikke på vikingskolen.
For her lærer du så mye mer enn bare alfabetet. Vil du bli med på moroa? Legg vekk notatbøkene og bli en del av denne trions morsomme og helt spre eventyr i Vikingskolen på Disney Channel. Sommerleir handler ikke bare om å være ute i naturen. Det handler også om sprø påfunn, om å bygge fantastiske vennskap, og aller viktigst, å ha det gøy. Er du klar? Bli med på et merkelig, sprøtt og vilt eventyr i Bunked på Disney Channel.